til oss på beredskapsledestudiet. Ja, takk. Ja, jeg skal ha et lite innlegg her, 45 minutter cirka, om interkommunalt forurensningssamarbeid. Dessverre så kom jeg såpass sent inn i innbydelsene, skulle jeg si, så jeg fikk ikke lov til å være med og bestemme titelen selv. Men jeg har prøvd å tilpasse det litt. Litt om meg selv. Jeg er 47 år. Vært i Kristiansund i 2 år. Startet som leder beredskap og varabrannsjef. Og nå da, siste året har vært brannsjef. Bakgrunnen min har jeg i all hovedsak fra Forsvaret og brann da siden 2001. Før vi kommer inn på det som heter interkommunalt forurensningssamarbeid, så skal vi gå gjennom litt om læringsmålene. Kjapt bare at dere skal få en grunnleggende forståelse og kunnskap for oppbygging av beredskap mot akutt forurensning. Kjenn de forskjellige aksjonsnivåene når det gjelder akutt forurensning. Kjenn definisjoner og aktuelt lovverk på området. Og ikke minst så skal vi komme inn om litt begrepet ELS, enhetlig ledelsessystem. Det kommer jeg til å ta bare veldig grovt, men jeg mener at det er svært aktuelt for dere som går på studiet her. Går bare rett på neste med en gang. Definisjon ifølge lovverket da. Jeg har vært med fargene, ja. Ja. Det er altså forurensning av betydning, og det skjer plutselig, og det er noe som ikke er tillatt. Det er altså gjennomfør paragraf 38 i forurensningsloven da. Formålet med loven står her, det er å verne det ytre miljøet mot forurensning. Redusere eksisterende forurensning og fremme en bedre behandling av avfall. Det er grove trekk det lovverket sier om området. Går vi litt videre på det, så er kapittel 6 i samme loven da, som bestemmer hvem loven gjelder for. Det er jo egentlig Gud og hver mann. Men den tillegger i alle fall både ansvar og plikter overfor private virksomheter og dere som enkeltpersoner. I tillegg så er det kommune og stat som blir berørt. Kapittel 6 inneholder jo flere her, og det er jo, dere kan lese det selv her, varslingsplikten, aksjonsplikt, samordningsplikt, betalingsplikt. Det ligger betalingsplikten, altså det betyr enkelt og greit at den som forurenser gjør noe ulovlig, han tar alle kostnadene fra A til Å med utslippet. Beredskapsplikt, bistandsplikt og beredskapsplaner. Private virksomheter, i byen her så har vi flere eksempler på det. Det er Fransefoss. Vi har ikke minst Vestbase. Er det noen som er Saria? Er det noen som er på Vestbase? Du er jo fra NOFO på Vestbase. I alle fall, de har et betydelig ansvar. Og ikke minst, Vestbase tar ansvar. Neste, da er vi aktuelle lover som kan komme borti. Det er jo brann- og eksplosjonsvernloven. 3 av oss i alle fall i rommet her, 4 med deg. Det er vår bibel. Det er den vi lever etter hver dag. Det er brannvesenene. Der står det litt om ulykkesforebyggende oppgaver. Det står litt at vi er en innsatsstyrke ved akutte ulykker. Men da gjelder ikke bare forurensning, men da gjelder husbrann, bilkollisjoner, ja, egentlig alle oppgavene som brann kommer borti. Mer og mer nå så har det vært å helse, det er en akutt ulykke det også.
som brann faktisk må ta ansvar for. For helse, de sliter med store underskudd. Og vi må mer og mer ut på det. Så jeg vet ikke hva mange hjertestanser vi har vært ut på i år, men det begynner å bli noe på det. Vi har også en beredskapsplikt, ja. Og den gjelder også for private bedrifter, som Vestbase for eksempel. Det vil si at er det et stort utslipp, så kan vi er de pliktige til å yte bistand så langt de klarer innenfor sine rammer. I tillegg så har vi arbeidsmiljøloven. Og de forskjellige kapitlene der. Og da, som er bestemmende for en innsats da. Og da er det både arbeidstid og ansettelse og så videre. Og nå er jeg jo litt over igjen på det som går på forurensning. Altså en forurensningssak kan ta månedsvis. Siste eksemplene på det i Norge er jo Full City i Langesund og Godafoss i Østfold. Det er typiske aksjoner som varer over lengre tid, og da er arbeidsmiljøloven trer den inn. For brann sin del så er det derimot annerledes. Der er det veldig akutt. Vi er kanskje ut bare 20-30 minutter, time, par timer. Og da gjør vi egentlig hva vi vil. Nesten. For da er det begrepet liv og helse som kommer inn. Vi skal bare hoppe over på de forskjellige aksjonsnivåene ved en hendelse. Nivå 1. Det er typisk bedrift eller enkeltpersoner som har noe uheld. Da er det forurenser selv som er pliktig til å ordne opp i forholdene, rydde opp og koste hva det koste vil. Kommunen kan gå inn som kontrollerende via miljøvernenheten. Så kan de gå inn som kontrollerende. Nivå 2A, da er vi oppe på et litt høyere nivå. Altså, da er det kommunen som aksjonerer. Og grunnen til at kommunen aksjonerer, det kan være en ting, er at hendelsen er så stor at bedriften selv ikke klarer å løse det, eller at forurenser ikke er kjent. Og de fra kommunen da, som aksjonerer på sånne ting, det er jo enten brannvesenet, eller så er det teknisk etat rundt om i kommunene som ordner opp i det. Er det kjent forurenser, så skal han betale utgiften. Og sånn som når brannvesenet er ut, så er det betydelige kostnader med det der. Eksempel på ting som dere må ordne opp i og ta ansvar i selv, det er blant annet nedgravde oljetanker som var veldig vanlig på hus tidligere. Så har de logget i bakken i x antall år, og så går det hål på det, og så begynner det å sige. Da er det du som huseier som har ansvar for å få ordnet opp i det, og ta kostnadene på det. Nivå 2B. Da er vi over på de interkommunale utvalgene mot akutt forurensning. Det skal jeg komme inn litt mer detaljert på. Men da begynner vi å få så store hendelser, at en enkeltkommune ikke er i stand til å løse det selv. Da må vi ha mer mannskap, mer ressurser inn, og det er da de i UA-en kommer til sin rett. Så har vi nivå 3. Det er staten ved Kystverket som aksjonerer, og da er vi over på Full City, Godafoss, og så Arisan på runde i 94 kanskje? Ja. I hvert fall, det er en aksjon som vedvart flere måneder. Da er det Kystverket som har ansvaret for hele hendelsen og tar kostnadene, forskutterer kostnadene til kommunene. Og så er Kystverket som blir motparten ovenfor rederiet sitt forsikringsselskap. Men jeg gjentar litt her. At alle har plikt til å aksjonere overfor egen forurensning og ha beredskap overfor mulig akutt forurensning. Bedrifter kan bli pålagte, og de kan bli kontrollert at de har en tilstrekkelig
beredskap for mulige hendelser på sin bedrift. Og så er det der at alle har en bistandsplikt da, både ved kommunale og statlige aksjoner. Der har vi aksjonsnivå 1. Jeg snakket litt om det. Det er skadevolder selv som må ta ansvaret. Han må varsle om det. Og så er det på Norge. Det tallet der, det er litt opp nå, så det her er gamle tall. Så det er litt opp. Men det er ca. 120 pluss nå da, som har mottatt særlig krav om beredskap fra Miljødirektoratet. Fransefoss på Husøya er en sånn i Kristiansund. De må ha beredskap både mot brann og mot forurensning. De har noen ledninger som det går, rørledninger som går ut i Bolgsvaret, der de slipper ut prosessert vann. Og går det noe gærlig under prosessen deres, så går det egentlig urenset ut der. Og det vil si at de må bygge opp en beredskap selv. Vi så litt på om det var muligheter for å samarbeide med dem, at de kunne bruke brannvesenet som beredskapsorgan for det der. Vi ga etter min mening et godt tilbud på det der, men de syntes det at det var litt dyrt. Jeg tror når de får tenkt seg litt om å se hva beredskap koster, så kanskje de kommer tilbake til oss. Det er opp til dem. Ja. Nei. Flyplassberedskapen, det er det Avinor som er ansvarlig for. Så altså brann- og havariberedskapen på flyplassen, det er det Avinor som har en alene ansvaret for. Ved hendelser der, eller hendelser i byen, så er det muligheter for å hente ut hverandre. Og det har vært gjort blant annet når det var brann på Innlandet på en av bryggene der. Da sto gnistfokket over Nordlandet, da var flyplassen sitt mannskap ute og assistert. Men til det daglige så har vi veldig liten kontakt. Vi har én samøvelse i året. Tidligere så var det mer normalt at brannvesenene og Avinor hadde felles brannstyrke. Men det har Avinor valgt å gå bort fra og har sin egen utdanning og sin egen beredskap. Nivå 2 var så vidt inn på det også. Der er det typiske brannvesenet eller teknisk etat som aksjonerer. Det kan være ukjent forurenser, eller at forurenser rett og slett ringer til oss og ber om at vi utfører jobben, og så betaler de for det. Nivå 2B. Da er vi jo på IOA-en, og den, når dere ser på her, jeg nevnte litt om ELS. Legg merke til den oppstillingen her, for det er egentlig en standardisert ELS-stab. Med operasjon, planlegging og miljø og logistikk, med innsatsleder på toppen. Innsatsleder er lokal brannsjef. Og dere der er jo IOA, det var typisk større hendelser der kommunen rett og slett ikke klarer å håndtere selv. Kristiansund kommune, Ålesund kommune, Molde, vi klarer å håndtere veldig mye selv, men altså skjer det store hendelser i Tingvoll, Gjemnes, Smøla, så klarer ikke dem det selv. Og da må IOA trø til da. Nivå 3. Da var vi over på Arisan og Full City og Godafoss og så videre. Da er det Kystverket som tar ansvaret for det. Altså det vil ikke si at vi ikke er med, men da havner vi langt ned i rekka. Og når dere ser her nå, så er det egentlig, altså her har du ELS-modellen. Her har du samme, så du kan bygge en så stor stab du vil når du forholder deg til ELS-modellen.
Så er det kystverket. Det høres ut som de har bare ansvaret for kystlinja vår, fra Halden til Kirkenes. Men kystverket har ansvar for all akutt forurensning i Norge. Så vil jeg si at skjer det et stort dieselsøl på Røros, innlandet, så er det fremdeles kystverket som har det overordnede ansvaret, og som Røros brannvesen skal rapportere til. Skal nevne litt om NOFO i tillegg. Det sitter en kar fra NOFO i salen. NOFO står for Norsk Oljevernforening for operatørselskap. Det er alle oljeselskapene som opererer på norsk sokkel er knyttet til NOFO. NOFO er deres beredskapsorgan når det gjelder akutt forurensning. Så Shell, Statoil, det norske og alle de utenlandskene som er på norsk sokkel, betaler inn til NOFO store summer. Og NOFO må dokumentere til enhver tid at det er tilstrekkelig beredskap på oljefeltene rundt omkring. Budsjettet til NOFO, det vet ikke jeg hva det er, men også, der er det sånne summer som jeg kan bare drømme om i alle fall. For de har... Ja, det er veldig mange. De har på feltene så har de supply-båter som er spesielt utrustet med lensutstyr, opptakere for olje. De har fartøy som bare ligger og har oljevernberedskap. Og jeg vet ikke hvor mye det koster å drifte et sånt skip med 17 mann ombord per døgn. Ja. Ja. Per døgn. Men uten at selskapene har den beredskapen, så får de heller ikke operere på norsk sokkel. Så i store og hele så er det vel rimelig for dem. NOFO har baser fra Havøysund i nord til Stavanger. Så har de en i Kristiansund, de har i Hammerfest, Florø. Ja. I tillegg så har NOFO også inngått avtaler med flere fiskebåter opp gjennom kysten. Det begynner vel å bli mellom 50 og 100 båter, vil jeg tro. Ja. Som har beredskap da, året rundt, og har 24 timer på seg til å stille i oljevernberedskapen. I den forbindelse så opererer jeg med noe som heter barriere. Barriere 1, 2, 3, 4. Barriere 1, det er det som skjer ut på selve riggen. Barriere 2, det er det som skjer ut i havområdene. Altså sølene som er i havområdene. Barriere 3, da begynner du å nærme deg skjærgården. Du er ikke på stranda enda, for da er du over i barriere 4. NOFO har også opprettet et spesialteam. De er 60 mann i landet. Som færer rundt og er med på øvelsene, oljevernøvelser, overalt. Og det teamet da består både av innsatsledere, skadestedsledere og lagledere. Så NOFO stiller faktisk med alt som er nedgjennom her. Øves ganske jevnlig i den gruppa på 60 mann. Da. Jeg har nevnt enhetlig ledelsessystem litt tidligere. Jeg skal komme inn på det kjapt nå, men jeg mener at det er så aktuelt i dag at egentlig skulle dere hadde et par timer bare med ELS. Det er opplest og vedtatt at ELS-organiseringen er det som skal brukes innen brann, sivilforsvar, Heimevern, kystverk. Vi bruker det i NOFO. Selv om det er en privat aktør innen oljevernet.
Så det burde dere tatt en runde med på kurset. Veldig mange av dere vil komme bort det i jobbene deres etter hvert, selv om dere er i private bedrifter også. Det er en veldig grei, oversiktlig modell for etablering av en stab under en krise. Og den krisen trenger ikke å være nødvendigvis en forurensningssak. Altså. Men opprinnelig så tror jeg det var kystvakta i Amerika som startet med det her. Altså den amerikanske modell, eller system da, som er bearbeidet litt til norske forhold. Det er et standardisert ledelsessystem slik at hendelser håndteres på en gjenkjennbar og forutsigbar måte, uavhengig av størrelse og omfang. Systemet rokker ikke ved ansvar, nærhets- og likhetsprinsippet. Det kommer jeg litt inn på etterpå. Det må dere egentlig ha klart når dere er ferdig med studiet. De prinsippene. Og det utfordrer ikke hvordan vi organiserer redningstjenesteaksjoner. Ok, ja, greit. Veileder ligger det ut på DSB sine sider. Da er det bare å søke på enhetlig ledesystem der, og så laste ned veilederen. Den er ganske enkel og grei, og godt forklarende hva som ligger av arbeidsoppgaver i plan og miljø, operasjon og så videre. Både Forsvaret og politiet har sine ledelsessystem i dag. Det er nesten det samme som ELS, bare at de kaller det litt andre. Politiet har P1, P2, og så opp et eller annet nummer. TBS 1 og 2. Ja. Og 3, da. Det er lokalplan. Ja. Og Forsvaret har det samme med alt etter hvilken nivå du er på, da, S1, S2, S4 og så videre. Er du fra politiet? X, ja. Mm. Da kjenner vi igjen LS i forhold til deres LRS. Dels. Mm. Så jeg regner med kursleder tar med det der. Så er vi egentlig over på det som jeg skulle snakke om. Nå har jeg tatt litt om lovverket. Grove trekk overbygningene på det, og så drar jeg det ned litt mer lokalt nivå, altså det som de kaller interkommunalt forurensningsarbeid. Sjekk hva jeg har. Jeg har blank side også. Hold med det. Ok. Da hopper vi til Norge. Staten gjorde krøket i sin tid, at de pålagde alle kommunene å etablere en beredskap mot akutt forurensning. Måten det ble organisert på var at det ble delt inn i regioner. Så nå er det 32 interkommunale utvalg mot akutt forurensning i Norge. Ja, mulig å ha gått ned til 31 nå. Jeg er litt usikker på om de må gå ned og slå seg sammen nede i Oslofjorden her. På Nordmøre da, som jeg faktisk sitter som leder av nå da, så har vi 11 kommuner som deltar. Eide kommune, brandmessig så er de lagt til Molde. Men de tilhører Nordmøre IUA da. Den organiseringen med 1-32 IUA i Norge, den følger nødvendigvis ikke noe som fylkesgrenser og sånne ting. Det er fornuften som sier hvem som skal være med på det. Noen IUA har så god økonomi at de har ansatt daglige ledere
i 100% stilling som sitter og arbeider bare med planverk, øvelser og så videre i IOA-en. Vi har en mann som tjener 40 000 i året på å drifte et lager til oss som ligger nede på kaja i Kristiansund. Ålesund har en mann i 40% på Sunnmøre. Vet ikke det? Ja. Utgiften med å drifte IOA, for vi har mye utstyr etter hvert. Vi har lenser, vi har skimmerer, vi kjører øvelser, vi sender folk på kurs. Utgiften består av x antall kroner per innbygger. Og så varierer det hva IOA-en tar. Når du har en mann på 100%, så må du ta mer per innbygger enn det vi gjør da. Organisasjonsformen til NIA, da. Det er interkommunalt samarbeid mot beredskap, skal vi se. Ja, det er egentlig det jeg har sagt. Innledninga. Interkommunalt beredskapsfellesskap, ja, opprettet av kommunen på Nordmøre i henhold til kommunelovens bestemmelser. For å drifte noe sånne ting med 11 stykker, så må vi selvsagt ha et styre også. Det i våres region, Nordmøre interkommunale utvalg, så består det av 6 representanter. Brannsjefen er leder av det, og havnefogden er nestleder i styret. Havnefogden er ikke veldig aktiv gjennom året i NIU-arbeid. Men det er klart at får vi en hendelse ute i Griphøren der en båt legger seg på tverra og får store oljesøl, da er jeg glad for at havnefogden er med. De disponerer en del utstyr, de kan det med sjø. Politimesteren i Nordmøre og Romsdal, ja, de er med. Og så er det tre representanter fra de resterende 11 kommunene da, som er med i styret. Så er det en fra industrien som er med, og så er det Sivilforsvaret som også stiller. Sivilforsvaret er en ressurs som absolutt ikke er å kimse av. Altså. Den skal dere ha i bakhodet til enhver tid. Vi benytter dem en del i brand. Men de er veldig allsidige. De kan stille med mye mann og mye utstyr på kort tid. Ha dem i bakhodet. Om dere kommer opp i situasjonen, så kan det hende at dere må få dem ut via politiet. Det er en stor hendelse, så settes det kanskje lokale redningsstab, og da er det dem som kaller ut. Vi i brannvesenet, vi går litt snarveier, vi orsker ikke å gå om dere. Men den ressursen er absolutt ikke å kimse av. Altså. Ta de tre eksemplene på brann i vinteren, Lærdal, Flatanger, Frøya. Da var Sivilforsvaret inn på alle de plassene der. De er ikke nødvendigvis å slukke brann, men de kan stille alt fra telt, de kan være med å frakte utstyr, frakte folk, ikke minst bespise folk, pleie folk. Det er viktig for sånne reaksjoner. Flatanger var det en vekka, det har vært. Og du kan ikke ha folk ute i Teigen en vekka uten at de får hvile og mat. Så er vi over på prinsippene for beredskapen. Har dere, er dere kjent med det her? Har alle på studiet vært igjennom med det og er innforstått med det? Eller må dere kan? Ansvarsprinsippet, likhetsprinsippet og nærhetsprinsippet. Da går ikke jeg noe mer inn på dere der, i og med at det er så godt kjent. Så har vi organiseringen med innsats, da er det kommunen. Lokale innsatsstyrke fremgår av den enkelte kommunes delplan.
Så vi har en egen plan for Nordmøre interkommunale utvalg. Planverk må på plass. Uansett nesten hva du arbeider med, så må planverket på plass, og det må være oppdatert til en hver tid. Står litt rann, jeg har snakket litt rann om det tidligere her, myndighet og operativ ansvar. Ja. Så er vi over på den operative organiseringen, altså da er det en hendelse som har skjedd. Og da er det mobilisering ved mobilisering organiseres NIA seg på følgende måte. Ja. Fast møtes det her operasjonsrommet da, på havna, femte etasjen der, så har vi et rom som står tomt til enhver tid. Der er det lagt opp kabling, det er lagt opp skjermer, det vi har internettilgang, og vi har egentlig bestemt hva operasjon skal sitte hen, hva plan skal sitte hen, og ressurs skal sitte hen. Og da når vi først trørte med den her, da organiserer vi oss etter ELS-modellen. Og det vil si at med ELS-modellen, den er gjenkjennbar for alle som er i staben. Det vil si at har vi en lang hendelse og er på ferie, så kommer jeg hjem midt i hendelsen og skal gå inn i staben. Så slipper jeg å begynne å gjøre meg kjent med hvordan har dere satt dere nå, hvordan er det organiseringen. For da er den definert på forhånd. Og at jeg kan gå egentlig rett inn med en gang, uten å spekulere på om jeg har bemannet miljø, for eksempel. Det betyr sånn som Ålesund. Da får jeg min hendelse der, så kan jeg fære nedover og gå inn i en av de rollene der. Det er klart definert for meg med en gang. Jeg blir peket ut, ja, du skal sitte på operasjon. Ok, greit, pek på plassen min. Så når jeg har fått stolen min, da vet jeg resten av oppgavene på det. Og den ELS-modellen, den gjør at du kan bygge ut så stort du vil. Jørn Jensen, han er utrykningsleder i Kristiansund Brannvesen. Når han er på vakt, så er det han som er innsatsleder. Han utfører egentlig alle oppgavene som ligger i ELS-modellen i høvet sitt på vei ut. Allerede når alarmen begynner, da begynner han å tenke, ok, bemanningen, ja den er jo klar, vi har fast bemanning. Og så kommer hendelsen fra 110, altså situasjon, da begynner han å vurdere. Da er han over på dels på operasjon, fremdeles på innsats som innsatsleder. Så han utfører egentlig alle oppgavene på en utrykning, på en biltrafikkulykke for eksempel, så er han som er hele ELS-modellen. Får vi en stor hendelse med en båt som går opp i Griphøren en eller annen plass, så kan vi bare bygge ut. Vi tilfører bare mer kall på det der. Og så har jeg klippet litt rann. Videre, jeg har vært inn på deler av det. Noe av det viktigste, det er viktig i alt for sak, men regnskap og loggføring, det er nødt på plass. Vi har to stykker fra økonomikontoret som er igjen i A. De er superflink på tall, regnskap, dokumentasjon. De er håpløse i oljevernet, ikke? Men de har en viktig jobb. For når vi skal begynne å kreve penger for alt det vi gjør, så må alt være dokumentert. Hver minste krone. Om vi fører opp to koster, så skal det være med regning på det. Uten at de er på plass tidlig, så må kommunen ta utgiften på det. Loggføring er det samme. Alt du gjør, vurderingene du har gjort, skal være i logg. Mange kjører dobbelte system, altså de har egne loggskjema som de sitter og kjører manuelt. SIM, det kjenner dere til. Der er det muligheter for å legge alt. Så
som går på logg. Miljø må tidlig inn. For det er en del prioriterte områder, hekkeområder, gyteområder, som har en høy prioritert. Og så er det sånn, ved hendelser, akutte forurensningshendelser, at miljø går langt foran et oppdrettsanlegg. Altså et hekkeområde for fugl. Det er viktigere for oss å beskytte enn et oppdrettsanlegg. Prøv å forklare det til de guttene som driver anlegget, AS-en. Prøv å forklare det til Lerøy mitt. De er ikke enige med deg, det også. Om det går i noen hundre fugler, så er det helt greit for dem. Det er bare at det berger mærene. Mens prioriteringen vår er ganske klar også. Pressekontakt. Du begynner å få trøkk ganske tidlig ved store hendelser. Og det er ikke, nå snakker jeg ikke bare om akutt forurensning og store hendelser som varer over tid. Men vi ser det blant annet på brannsiden etter de tre store brannene i Lærdal, Flatanger og Frøya, at pressen har blitt veldig interessert i hva vi driver på med brann. Før så kunne vi kjøre ut på ting, og vi så ikke snurten av presse. Etter de tre store brannene der, så kommer de på små ting. Hendelser på brann. Da er det enten utrykningslederen eller befalsvakten som kommer på sted som håndterer. Men ved en oljevernaksjon, så bruker vi han informasjonslederen i Kristiansund. Der skal vi se. Hoppa her. Ser papirkopien min stemmer ikke helt med det som er elektronisk, men det får være. Så begynner vi å nærme oss litt i den slutten. NIA, når det virkelig gjelder. Jeg mener at det interkommunale utvalget på Nordmøre er best når det virkelig gjelder under store hendelser. For det er ingen konkurrenter med oss. Det er ingen som klarer å stille så store ressurser så fort. For det største beredskapsorganet en kommune har i dag, det er faktisk brannvesenet. Brannvesenet er på vakt døgnet rundt. Disponeres koste vil egentlig av kommuneledelsen. Og det er derfor NIA er så god på det. Ingen konkurrenter. Vi kan stille med både utstyr og personell med riktig kompetanse fryktelig fort. Der, fra en farlig godsøvelse i Kristiansund, Storbakken, ja. Farlig gods er også noe som dekkes da av NIA. Småkommunene rundt omkring er ikke spesielt godt trent på farlig gods, og har heller ikke noe veldig mye utstyr på det. Det vil si at på Nordmøre så er det enten Sunndalen, Surnadalen eller Kristiansund som håndterer. Og det går mye farlig gods på veiene her også. Der, Olje strand. Da er vi når vi har kommet så langt som herre at det flyter opp i stranda. Da er vi på det som kalles barriere 4. Det er når du kommer helt oppi fjæra og ligger oppi. Og da begynner du å få ramaskrik også når det er sånn som det er. Her ser du utfordringer. Kysten av Norge. Hele veien opp igjennom er det sånn. Det er så mye holmars her, og det er så tøft vær. At det er, jeg skulle ikke si utsida på Smøla,
Da det ikke mange dager du kan drive godt oljevern og eventuelt opprensking av olje ute der, ikke? Havna i Kristiansund, da det fredelig og rolig selv om det blæste. Og så trygt og godt innom bruen. Men utenfor høggene der, så har du ikke noe mye å gjøre. Så da skjer det noen hendelser, så er det om å ta eventuelt oljesøl så langt ut som mulig. Når det gjelder norsk sokkel, oljeletinga og oljeproduksjon der, så har det jo vært en del utslipp opp gjennom årene. Noe store, noe mindre. Men det har aldri kommet noe oljesøl til land fra oljeproduksjon. Det har enda ikke skjedd i dag. Det som er faren for norske kysten, det er all den trafikken, båtene som går opp og ned døgnet rundt. Det er fare. Da vil du, som ofte, få varslet når uheldet allerede har skjedd. Da er du på hælene med en gang. Full City var typisk sånn. Han fikk problem. De spurte, har du problem? Nei. Kinesisk. Skipperen. Det var slutt. De tenker på økonomi, ja. Det er liksom bergningslønner de tenker på. Ja. Så, men skulle det skje noe på norsk sokkel, så vil du kanskje få 7 dager varsel fra altså uheldet skjer på sokkelen. Så begynner de å beregne drivbaner og så videre. Da kan du allerede begynne med oljeflaket på barriere 1 og 2, sånn at du forhåpentligvis ikke får det til land. Men på båter så får du varslet når det allerede er på land. Og da blir du, sånn som Full City, da var det mange mann som sto med ræva høyest i vekkasvis. Det er en veldig langvarig aksjon, ikke? Der er faktisk en lokalsak. Tingvoll kommune. Ja. Los om bord, allting. Ikke noe problem, egentlig. Helt en stod der. Los om bord, ja. Altså hva som var begge... Nei, los fremdeles. Det visste los fremdeles. Jeg kjenner ikke detaljene rundt det. Dette gikk han seg opp og ble stående. Kom han å komme her? Da har han revet inn hele siden. Da har Tingvoll måtte ha snudd seg fort, og ikke minst NIO. Så egentlig var de heldige. De kjørte opp. Vart stående, ikke noe lekkasje, ikke noe problem. Har han gått litt lenger styrbord, så har han revet opp hele skutesiden langt bak gjennom. Da har det vært en utfordring. Her er mer lokal sak. Må ikke spørre meg om årstall, men det var i hvert fall før min tid. Vises litt olje, men her er lensene her. Det her er olje og gør inni, ikke? Var du på den? Hvilken årstall var det? Nei. 60-tallet? Nei. Andra ting til slutt. Rosa-analyse. Det må være på plass. Det må ligge i botten for din beredskapsplan. Rosa-analyse, da regner jeg med at dere kommer borti til gangs på kurset. Det var det jeg hadde. Om noen har spørsmål, så får dere ta det nå. Det er ganske klart. Liv og helse, miljø, materielle verdier. Ja. Bare for et godt spørsmål, det er jo 20 000 laks i MR. Det er definert som materiell verdi. Altså det er jo... Sånn er det. Villaks er noe annet. Så det er enkelt og greit. Og den der, det er jo, den gjelder for oss på brann, når vi kjører ut på en husbrann.
Så det er det vi konsentrerer oss om, det er liv og helse. Og så huset, det går an å bygge opp. Men det er viktig å få ut kjæringa som nesten kom seg ut til ytterdøra, som ligger i yttergangen. Og så det er hun som er prioriteten, altså det, sånn er det. Når vi får konstatert at huset er tomt, da er det materielle verdier overfor. Hvor mange aksjoner har dere i løpet av et år? Vi har ganske mange små, men store aksjoner der IUA-staben blir satt og sånne ting, det har det ikke vært to siste årene faktisk, som jeg kjenner til. Jeg kjenner bare de to siste årene. Men sånne små aksjoner der vi er ute, er det stadig vekk. Det er bare sånne aksjoner som varer en time eller to, der laget fra brannvesenet er ute. Senest var det rett på utsiden av politikammeret, en semitrailer som fikk problem og søla hydraulikkolje. Vi hadde et vogntog som kjørte buss, ja. Dieseltanken gikk i bakken, og så går det hull på den, og så lander jeg en diesel fra Omsundet til Nordlandet i hvert fall. Da er vi ute. Og det er en forurensning som skal aksjoneres på. Så i tilfelle med den bussen, og det tilhører kjøreskole, vi færer ut med fem mann, utstyr, arbeider med dere der noen timer, og da får de regninger på det. Timesprisene husker ikke jeg, altså, men det blir fort en 2-3 tusen per time når vi er ute på sånne ting der, pluss utstyr vi bruker. Veldig mye av det vi bruker, blant annet bark og koster og sånne ting. Og det, altså, når vi har brukt det, så skal det leveres inn som spesialavfall. Og da får jeg med kostnaden med og når vi leveres inn til SAR eller hvem det er, og så får jeg med kostnaden når vi skal erstatte utstyret. Så det er kostbart, altså. Er det Kystverket som dreier ut lensene? Nei. Hvem er det som gjør det? Det er i hovedsak vi. Vi går og leier oss båter, eller at Kystverket begynner å, som NOFO, da, å inngå avtaler med båter som vi kan disponere. Eller så går vi ut og leier båter. Abyss for eksempel, vi kan leie privatpersoner. Så vi har en sånn oversikt over aktuelle båter da, som er. NOFO derimot, de betaler båtene for å være i beredskap, og de har kjørt kurs og opplæring til båtmannskapet. De skal gjennom HMS, de skal ha utstyrskunnskap og så videre, og de skal ha jevnlig trening. Kystverket henger litt etter der. Før så var det sånn at NOFO og Kystverket egentlig var som hund og katt. Men det er heldigvis kommet litt videre nå, at de begynner å snakke sammen. Sånn at ressursene til NOFO kan brukes i en aksjon som Kystverket har. Ja. Det er jo forskjellige typer av lenser, alt fra havnelenser som har et fribord over på 25 cm og som hverken tåler vind eller at du drar noe mye hjem. Mens de havgående lenser har fribord som er sånn. Men det er veldig sårbart for vær og vind og strøm. Så du kan ikke ri på noe mye i dårlig vær. De har også dispergeringsmiddel, da, så du kan rett og slett spraye dispergeringsmiddel på oljen, som gjør at den egentlig forsvinner fra overflata, og at naturen bearbeider selv under dispergeringsmiddel. Jeg drev å satt lens på ormen i går. Sånn. Hæ? Jeg drev å satt lens på ormen i går. Åja, ja. Hvordan lenser bruker dere for den? Det er EP250. Ja, det er jo et kjempegodt spørsmål. Ja. Det er ikke en sånn hovedinteresse her. Men oss har jo Østensjø som på en måte har sjøbergninger som egentlig
trekke ut bombeggerne med lensene da. Ja. Ja. Så det er ikke noe sånn voldsomgreier og sånn som var i går, når det var litt vind for der. Det er jo våsen, så det vinner hele tiden, men litt mer enn andre. Da så du at det var storslig greier egentlig. Og så blir det, skal være rolig hver nødvendig, så det er det i dag faktisk. Land som vi har er jo sånn at vi greier ikke dem opp et oljeflak inn i Bolga når det driver forbi strømmen forbi Vestbaset. Ja. Da kommer olja under bare... Bombeggen er vel såpass at du kan ta del av det. Men de vanlige, de 250 lensene holder ikke, ja. Men boombaggen er litt rann mer. Altså, når du bruker boombag, det er egentlig ferdigpakket lenser. Ja, det var boombaggen også. Ja, boombaggen, det er lenser som er ferdigpakket, som du kan dra... du kan frakte dem fra ATB på sjøen, ganske heftig fart. Og så når du kommer frem til stedet, så åpner du rett og drar det rett og slett ut. Kan ringe rundt en båt rimelig kjapt. Vi er heldige i Kristiansund som har NOFO-basen, ikke? For får vi en stor hendelse der, så kommer vi til å bruke utstyret der. Og NOFO, det er oljevern, det er operatørselskapene sitt. Og de har mye tyngre utstyr, altså, som tåler mer vær, som har mer fribord. De har lite fribord, da med en gang du begynner å dra i dere, så går sjøen og oljen over. Og da forstår jeg sånn at det var industrivernet til Vestbase som gjorde innsatsen, ja. Først og fremst dere, som dere var med på nå. Nei. Nei, det er industrivernet. Det er, altså, nå får jeg være en leietaker på Vestbase, dem. Ja, ja. Men hvem er så ansvaret for? Altså, av og til så er jo ikke industrivernet godt nok. Nei. Og så eskalerer det på en måte at de ikke får kontroll. Da er... Da kommer de til brannvesenet. Ja. Da går de til kommunen. Som er inne og tar det. Og da er det betalt jobb igjen. Men de begynner å bli bra på Vestbase, altså. Og Vestbase er en ressurs om vi skal se noe i regionen her også. Og industrivernet, nå har vært på del av industrivernet, da, kan vi si. Vi har vært på kurs i oljevern sammen med brannvesenet fra Nordmøre. Så jeg oppfatter Vestbase som at de tar ansvaret også for sin egen beredskap. Også. Og selvsagt, har de ikke gjort det, så har de slett det også. Det er jo veldig bra beredskap da, for Kristiansund. Ja. Vestbase liker akkurat det. Ja, ja. Samtidig så er det en utfordring. For det kan skje hendelsene på der som kan være rimelig heftig. Hittil så har det jo vært, altså det har vært fall på tank og alt sånne ting, men det er egentlig det vi er dimensjonert for til enhver tid til å ta. Men jeg tenker på om det skjer, de har jo mye stoffer lagret og store mengder, om det skjer sånne uheld, da klarer ikke industrivernet det selv også, skal jeg love deg. Men da er de snart å ringe til brannvesenet, og brannvesenet har veldig godt samarbeid med Vestbase og om beredskap. Både om øvelser og mer og mer. Har kommunen oversikt over alle industrivernene i Norge? Ja, vi har det. Men ikke spør meg hva jeg har den. Men det, nei, altså, det ligger på nett. Og, så, det er sånn, altså, industrivernpliktige bedrifter. Altså, du kan ikke velge selv om du skal ha et industrivern. Altså, det er noe... størrelse, mengde, stoffer du håndterer og sånne ting, så er det, altså, da kan du ikke velge deg bort fra det. Da, det er bare enkelt og greit. Du skal ha det. Men da er det ut fra ROS-analysen din, hva du håndterer, hvordan du skal bygge opp ditt industrivern. Det er ikke sikkert at du har bruk for kjemikaliedykkere, sant? Nærimot så har du bruk for helsefolk. Du bygger... Nei, altså vi har... I all hovedsak så er det Vestbase da. Delvis på skretting på Averøya. Men vi kjører en del fellesøvelser og sånne ting. Både, og da er det
scenarier som Vestbase ser for seg, altså de, i sin ROS-analyse så ser de for seg noen scenarier, er det ofte det vi øver på. Og da er det planverket deres mye det øves på. Det er fortsatt de som kontakter dere for å få dere med på en øvelse da? Ja, eller det skjer motsatt også. Altså, vi ser at vi har behov for en øvelse, det er lenge vi har siden vi har vært borte, vi må freske opp litt, så er det kjempefint å komme på det området deres og øve. De er ikke vanskelig nede på der også. Men vi har øvelser med industrivernene rundt omkring. Ja. De må jo ha det dokumentert at de har øvelser med oss. Ja. Eller jeg er mindre. Sånn som hvis det skjer oljeutslipp og for eksempel tunnelene som blir skadet, kan man ansvare rundt for å prøve å kunne vaske dem og få dem ren og få dem og følge opp at det er kjempe at nei, det er jo alt etter hva stort det er da, så altså, er det Kystverket som er, så er det jo dem til syvende og sist, og som gir deg økonomien, som gir berørte IUA-en økonomien da. Og om vi konstaterer at her har det gått på, og det er x antall fugler, som, så er det, så får vi midler til å vaske fugler, ikke? Det er jo en sånn stor sak i media, og det er veldig delte meninger om det, om det er hjelpe å stå og vaske fuglene, altså. Om de virkelig berger og overlever etterpå. Men det er fryktelig kostbart å gjøre det, i motsetning til å bare altså, samle dem i fryseren, så teller det opp i etterkant. Men det, ved en sånn sak da, som Full City, så er det, da har du organisasjoner som kommer og passer på at du tar ansvar for fuglene, og kanskje de tilbyr seg å være med og vaske fuglene også. Altså for IUA Nordmøre har ikke noe kompetanse på det området, ikke? Nei, du ser det for deg, en av brandguttene kommer, og så ser en fugl som spreller litt full av olje, så er sant, det er 10 sekunder, så er den ferdig, sant? Han gjør ikke noe vurdering han, ikke? Jeg ser på duvelse som vi kjører i lag med IOA, så er det ofte Greenpeace eller WWF som er med inn, som sender folk som da har kunnskap om dyreliv og... NOFO har jo avtale med WWF at de skal gå inn og gjøre en jobb ved hendelse. Betale organisasjonen, altså før så... Jeg tror ikke det skal gå så gærlig mange år tilbake, eller så var dere beredskapsorganisasjonene så egentlig på de frivillige organisasjonene som WWF, som et hår i suppa. Nå er jeg snudd, nå er jeg mer samarbeid, og de betaler faktisk de organisasjonene for å være en del av deres beredskap. Ja, kjempe lenge. Takk skal du ha, og takk for at du stilte opp. Jeg forstår sånn at du har ryddet flaken av deg, så jeg sparte deg. Ja, jeg skal finne senga igjen. Ja.